I forrige episode. Vet du hva, det er rett og slett det dummeste jeg har vært borti. Renate, vet du hva, det kan du faktisk ikke si. At det at noen har dødd er det dummeste du har vært med på. Nå er plutselig her, så han vil gjerne så komme ned og snakke med alle sammen. Mobiltelefonen til Joachim, er det noen som har den? Det er jo så skjønner jeg filmen, kan du ikke se hvordan den er? Ja, da fortsetter vi med The Song Sisters, dere. Husker dere i går da de fant dokumentmappa til den avdøde Joachim? Nå får vi endelig vite hva som befant seg inne i mappa. Gud, så spent jeg er. Hva er det der for noe, da? Jeg synes det er et dokument der det står at Splash, Splash? Splash Camp digitaliseres for fremtiden, og alle fysiske møter utgår for alltid. Men det er jo noe mer der også. Ja, en oppsigelse, ser du så. Hvem er Kenneth Fittjar? Kenneth Fittjar, det er jo vaktmesteren. Begge disse dokumentene her er jo signert. Det er jo bare 2 minutter før de fant Joachim død. Men hvorfor i alle dager har Joachim lagt permen sin der, da? Det er jo ikke sikkert det er han som har lagt det der selv, da. Det er jo sikkert noen andre. Du ser jo det der, noen som har forsøkt å rive dem opp, altså. Ja, før de fant ut at de var laminert. Men burde vi melde fra til politiet? Ja, absolutt. De sa jo at alle som kan knyttes til Joachim skulle melde seg fra til dem. Så det synes jeg absolutt at vi skal gjøre. Men hva er det vi skal vente på da? Gi meg permen. Hva var nummeret til denne politibetjenten? Ja, det var en av de frilinte folkene som fikk, så det får du spørre dem om. Ja. Great. Jeg håper virkelig at de har ryddet inne på klosettet der, for jeg må virkelig tisse. Ja. Og jeg har mensen også. Ja, ja. Men jeg klarer ikke å forholde meg til lik når jeg menstruerer. Samtidig har begravelsesbyrået Lik og Del kommet for å fjerne liket av Joachim. Frilinte mennesker. Kan jeg hjelpe deg med noe? Hallo på deg. Ja, du skjønner. Jeg lurer på, finnes det et nummer til denne politibetjenten? Jeg tror Line fikk... Line, ja. Hun fikk visitkortet han. Ja, vel. Hun hang det på tavla der borte. Ja, vel. Du skjønner, vi fant nemlig Joachim sin perm. Oi, ja, det kan du si. Kanskje du har lyst til å overta stafettpinnen? Ikke, men... Jo, du må nesten det. Så kan du bringe, så ringer jeg. Ja. Hei! Tusen takk, vennen. Ha en deilig dag. Jenter! Det er veldig, veldig merkelig. Ja, hva da? Jeg fikk jo dette visitkortet av en hyggelig frilint person. Ja. Men når jeg ringer nummeret som står her, så kommer jeg bare til Peppers Pizza. Bestemte du noen pizza? Jeg tok en panini. Ja, da må du ha ringt feil. Nei, jeg prøvde å ringe 8 ganger. Har du trippelsjekket nummeret da? Ja, selvfølgelig! Ja, vel, men da får vi søke opp dette nummeret når vi kommer hjem da. Nå er tiden vår ferdig her, så vi får komme seg gårde, og dessuten så er jeg så røksugen at jeg kunne sikkert ha røket 130.000 sigaretter. Nå drar vi, jeg er så røksugen at jeg kunne røk 100. Vent på meg da, det går jo så fort. En røk hørtes deilig ut. Men det har vi ikke tid til nå. Vi har andre ting å gjøre først, som å finne ut av hva de ulike medlemmene i The Song Sisters heter. Har du fått med deg det?